var mye folk her. Ja, ikke tenk på det. Vi kan bare se på hverandre. Er ikke det fint? Martin Graham, hvem er du? Du, jeg er 50 år. Jeg er gift og 4 barn. Født i Argentina, oppvokst i Sveits, bodd i Finland og havna i Norge når jeg var 16 år gammel. Riktig. Yes, yep. Og du har på en måte fått høre det, at du er egentlig bare en sånn kokk som er internasjonal og fra hele verden. Det er beskrivelsen din, er det ikke det? Det var jo sånn det startet. Det første bladet som kom ut for Q42, så ble jeg presentert som en som hadde lang erfaring innen restaurantbransjen. De sa ikke noe om at jeg hadde drevet McDonald's i 20 år, men også at jeg hadde lang erfaring internasjonalt, både fra Argentina og Sveits. Ja. Men det var det at jeg var født i Argentina og oppvokst i Sveits, så det ble litt sånn gærent. Men akkurat i 2 sekunder der så fikk jeg veldig sånn der, ja, jeg er en internasjonal kokk, men det var jeg jo ikke da, så sånn er det. Men du har vært på McDonald's? McDonald's har vært i mange år. Ja. Ja, veldig bra. Du, hvordan var oppveksten din? Du, vi bodde i Sveits, ja, og der, det var vel et veldig sånn vendepunkt i livet, hvor vi sto og pakket til, skulle dra til Italia med hele familien, og hvor moren min dør på badegulvet foran oss, og får blødning i hjernen, og rett og slett kollapser foran oss. Og det var en av de tøffeste stundene som vi har hatt. Vi hadde da en far som var diplomat, som var på toppen av karrieren sin, og som ble stående igjen med 4 barn, uten noe støtteapparat rundt seg, og som skulle takle den sorgen av å miste en kone, og takle at han hadde 4 barn som sto der i en krise. Hvordan taklet han det? Nei, det var veldig... Det var... Altså, vi fikk klar beskjed. Etter 1 uke så ble vi satt i sofaen. Og så fikk vi klar beskjed om at nå var vi ferdig med denne saken, og nå var mamma begravet, og nå gråt vi ikke mer over det. Og det holdt vi oss til veldig til punkt og prikke. Fordi at det var en myndig far, og når han sa at det var sånn det var, så var det sånn det var. Så, men jeg har et godt forhold til faren min nå, altså, men det er klart det er en del ting som underveis kunne vært annerledes, men sånn er det. Så var kanskje tida også annerledes i forhold til ja, nå, det er litt, fedre det kanskje har nok litt med det også å gjøre. Men dette gjorde noe med det? Absolutt, det gjorde det. Og så er det kanskje noe som vi erfarer alle og enhver, at vi måtte ha behov for å vise pappa. Vi mannfolk har behov for å vise pappa at vi duger på en måte. Og dette har vært litt viktig for deg å på en måte vise at du kan få til livet etterpå. Ja. Nei, ja, det har det. Vi flyttet til Norge, og så når jeg var 18 år gammel, så ble jeg nesten bedt om å flytte ut. Da hadde vi bodd lenge nok hjemme, og så ble gutta satt litt på døren, og vi flyttet ut hjemmefra. Og da ble det til at, og det var litt sånn rundt i 3. klasse, så da var det å begynne på McDonald's. Og den gangen var det faktisk litt kult å jobbe på McDonald's. Det var liksom Planet Hollywood, det er ikke sånn som nå. Neida. Og så begynte jeg der, og gjorde for så vidt en karriere der, hvor jeg da reiste rundt i Norge og åpnet McDonald's-restauranter, og solgte da til franchisetagere. Du gjorde suksess egentlig. Hva sa du? Det var jo egentlig ikke suksess du gjorde det. Ja da var jeg jo 22 år gammel, og hadde 11 restaurantprosjekter samtidig. Så det var veldig spennende, og da var jeg faktisk med og åpnet med Alf Lønnes her nede i Markens gate, og syntes at dette var en fantastisk fin by. Og så når det da kom, når vi skulle åpne på Sørlandssenteret, så tenkte jeg, det er kanskje her jeg skal slå meg ned. Og sånn havnet jeg i Kristiansand. Jeg kjøpte restaurant på Sørlandssenteret og begynte der. Og hvis du havner i Kristiansand, så har du en kamerat som sa at da må du lære deg å kjenne Kristiansand. Hva gjorde han da for noe? Ja, nei, så var det en kamerat av meg, jeg hadde ingen tro. Og
dette med kristendom var veldig, veldig fjernt for meg. Men jeg hadde en kamerat som sa til meg at vet du hva, Martin, kan ikke du bli med på et alfakurs? Og jeg vet at du ikke tror, men hvis du skal bo i Kristiansand, så må du i hvert fall vite litt om Gud og kristendom og sånn. Så dette er en superanledning for deg å liksom i hvert fall, du bør ikke tro, for det er ikke viktig, men du må i hvert fall lære litt om dette. Han sa ikke at det ikke var viktig, men han var litt lur, skjønner du. Ja, så hadde han ikke fått meg med. Så tenkte jeg, ja, jeg får jo være med på dette her, og i hvert fall av respekt så får vi jo lære dette her. Jeg så jo på Misjonskirken den gangen som en sånn, litt sånn sektaktig greie, men ja, men det gjør jeg ikke lenger nå. Altså. Nei, jeg tenkte bare å komme opp. Nå er det veldig bra. Så bra. Men så gikk du rett og slett et alfakurs og ble trigget av dette. Ja. Så du gikk 2 alfakurs? Ja, så gikk jeg til alfakurs, og der var det en veldig klok pastor som sa at vet du, gå alfakurset og lær det dere kan lære her, og så gjør dere én ting for meg, sa han. Hver kveld så tar dere og bør en veldig kort bønn, og så spør Gud om han kan nå dere og gi dere åpne telefonen opp til han. Og det gjorde jeg. Jeg synes det var idiotisk å sitte der og be ute i luften. Men jeg gjorde det i de 2 alfakursene. Og så var det siste alfakurset. Da hadde jeg gjort dette lenge og tenkte nå hadde jeg vært flink, og ingen svar fikk jeg. Og så jeg tenkte at nei, vet du hva, dette her kan ikke helt stemme. Og gikk jeg inn i kirken der på søndagen og tenkte at vet du hva, Gud, hvis ikke jeg får vite hvordan dette fungerer, eller at du ikke svarer meg, eller hvordan dette er, så blir nok dette siste gang jeg setter foten min i kirken her. Og da, vet du, skjedde noe rart. Da kom det var helt sprøtt. Da var det lyn fra klar himmel, eller hva skjedde for noe? Nei, det var faktisk nesten sånn, altså. Men da kom det opp på scenen, så kom det en sped liten dame opp og vippet pastoren av stolen, for hun hadde noe hun skulle si. Og så pastor Jan Olav trakk seg til side, og så stelte hun seg opp, og så sa hun, vet du hva, hvis du vil komme inn i mitt rike, følg meg, lær av meg, følg den veien jeg legger for deg. Og jeg bare følte at hun pratet rett inn i meg, og til meg, og det bare reiste seg på hodet, og eller det står jo allerede fra før, men det var... Men det var så sterkt, altså. Det var bare en ærbødighet, og det var helt utrolig. Så for å si sånn, etter den gangen så har jeg ikke turt å ikke være i kirken der. Jeg har nesten vært der, veldig ofte i hvert fall. Så hun sitt vitnesbyrd gjorde at du ble kristen, men hun selv følte at hun følte seg så dum når hun sa det? Ja, fordi at 2 måneder etter, eller en måned etterpå så gikk jeg opp til henne, og så fortalte jeg henne hva jeg hadde opplevd. Og hun begynte å gråte, for hun sa at jeg følte meg så dum når jeg gikk opp der og sa det på den måten her. Og når jeg gikk ned, så hadde jeg så tvil på om jeg hadde nådd noen i det hele tatt. Og da sa jeg til henne at vet du hva, da skal du vite at du frelste meg den dagen. Så det var sterkt. Fantastisk. Så ville du ha mer. Du ville lære mer, og du gikk på 40 dager som er i Kristiansand Frikirke. Ja, det gjorde jeg, for da hadde jeg lyst til å lære mer. Og der skjedde det 2 veldig spesielle ting. Den ene tingen var at på morgenen, klokka 6 på morgenen, så sitter det en gruppe og ber for selve dagen, og deltakerne på kurset. Og det er ingen av de som kjenner oss. Og så noen ganger så får de en del sånn stikkord, så en dag så satt jeg der, og så fikk jeg en lapp i hånden. Og på den lappen så sto det spydbærer, plog, Guds kriger og Guds rustning. Og det, vet du, hvis sidemannen hadde fått den lappen, så tror jeg at hun hadde reist seg og bare gått, for at det hadde ikke betydd ingenting for henne. Men for meg så var det noe av det sterkeste jeg kunne opplevd, for at det er akkurat sånn jeg opplever at jeg er en plog, at jeg er en som virkelig ønsker så inderlig å jobbe for Guds rike. Så det tok meg veldig. Og så kom vi jo da en måned etterpå i en sånn bolk hvor vi skulle be om nådegaver.
Og da var det var veldig viktig for meg å finne en plass for oss å være god på, å ære Gud på, og så gi han noe tilbake i forhold til alt det fine jeg hadde fått. Så jeg ba veldig om dette her. Og så våkna jeg en natt der, vet du. Og så var det helt klart for meg hva jeg skulle. Jeg hadde fått kjøkkentjeneste. Jeg skulle lage mat på alfakurs. Og jeg vekka kona mi og sa, Lill, jeg har fått kjøkkentjeneste. Og så svarer hun meg, nei Martin, jeg tror ikke det. Jeg tror du har hørt feil. Fordi du kan ikke lage mat, sa hun. Du kan flippe burger, men du kan ikke lage mat, sa hun. Så du må høre på nytt. Men det var helt klart for meg. Jeg skulle lage mat på alfakurset i Misjonskirken. Og det er faktisk en ting jeg nå har gjort i 14 år. Hver høst så lager jeg mat på alfakurset i Misjonskirken. Og det er blitt litt mer avansert etter hvert da. Det var ganske enkelt til å begynne med da. For første gang du skulle gjøre dette, så ballet det seg litt. Ja, for at det hadde jeg også sagt til Gud da, at vet du hva, jeg skal gjøre dette. Jeg skjønte jo at jeg ikke var en god kokk. Så tenkte jeg at, vet du hva, Gud, stresser du meg på dette her? Da gidder jeg ikke. For at det blir for mye. Og det vil si, og dette er helt sant. I 10 år så lagde jeg mat på alfakurset, alt fra 60 til 120 stykker. Jeg har aldri hatt med meg en huskeliste. Og jeg går inn i butikken, og så ber jeg litt grann før jeg står utenfor Rema 1000 der, og så går jeg inn, og så fyller jeg kurven, og så har vi alltid laget alt fra 4 til 12 forskjellige retter hver gang. Og ja. Og alle disse pastorene går rundt og sier at de driver og klapper hverandre på skulderen og synes de har vært så flinke, at de har så mange medlemmer på alfakurset og sånn. Og de tror at det er dem sine taler. Det er helt feil. Det er så mange ganger jeg ser at de kommer inn og bare spiser og går etterpå. Neida. Men den første gangen, det var jo litt artig da, for at da tenkte jeg for å starte litt rolig med dette. Det var 60 stykker og sånn, og så kjøpte jeg jegergryte. Det tenkte jeg måtte klare å få til. Toro jegergryte. Helt enkelt med kjøttdeig og litt sopp og sånn, og så dette gjorde seg selv. Og det gikk veldig greit, akkurat den biten gikk greit, den jegergryta gikk greit. Men så skulle jeg lage ris til 60 stykker. Og det var verre, for at det er ikke sånn akkurat det er så veldig på å følge helt oppskriften. Så jeg tok litt vann, og så hørte jeg at det var litt salt og litt smør og sånn, og så heiv jeg opp i risen. Men det som jeg gjorde feil da, at jeg trodde at jeg tenkte ikke på at ris, jeg hadde jo aldri laget ris før. Det var egentlig det som var greia. Og så jeg tok ris helt opp til kanten, ikke sant? Det så bra ut. Og så begynte dette her å koke opp, og det vokste jo ut av gryta der, vet du. Og jeg stod og gravde dette ut over til neste gryte, og stod alene der, og så smakte jeg på dette. Det var jo hardt som heia, så det var jo ikke ferdig. Så opp med kaldt vann, og så gravde vi videre og sånn, og så når vi serverte dette, så var det grøt med jegergryte. Og ikke lenge senere, eller siden, har du da laget 10 retter hver kveld, 10 forskjellige kvelder, 10 internasjonale retter. Ja. Du har servert nå, for eksempel, 2000 mennesker. Du garanterte sprø svor for ribba til alle. Ja, nei, for det som ble til da, at jeg drev McDonald's, tenkte jeg, vet du, dette er en nådegave, og dette skal jeg bruke. Og kanskje Gud vil vise meg en vei her med dette. Så jeg solgte McDonald's-restauranten på Sørlandssenteret, og så kastet jeg meg inn på cateringbransjen uten å egentlig kunne så veldig mye om det. Og etter 4 måneder så tok Nina Haaland, som da hadde fått oppdraget med å lage julebord til Nov, kontakt med meg og sa at du Martin, kan ikke du lage ribbe for 600 stykk, eller julemiddag for 600 stykk? Så tenkte jeg, og da hadde jeg sagt til meg selv, jeg skal aldri lage mat til mer enn 400 stykk, for det virket jo helt håpløst. Så sa hun det, ikke sant? Så tenkte jeg, ja, det er jo mye penger dette her, kan ikke si nei til det. Så jeg sa at, ja, 600 stykk, selvfølgelig kan jeg lage mat til 600 stykk. Og det er helt sant, jeg visste ikke hvordan man lagde ribbe en gang. Så jeg måtte hjem og bla og finne ut av dette her, og jeg lovte henne, vet du, jeg garanterer deg sprø svor, ellers så får du 30% rabatt på hele kalasen. Så kom de da uken etterpå, og så sier de at, nei, men dette var så greit, altså, og det var på Sørlandshallen. Vi synes dette virker så proft, dette opplegget du hadde lagt opp der, sånn, så vi lurer på om vi skal ta med følge. Så var de plutselig 1200 stykker, ikke sant?
Og nå hadde jeg jo kastet meg inn i dette her, så jeg kunne jo ikke si nei til det heller. Men vi landet det. Og vi prøvde oss litt frem, og jeg fikk lånt kjøkkenet på Meny på Sørlandssenteret, og så landet vi det. Og da hadde vi det i 4 år, og det siste julebordet vi hadde med de, da var de 2000 mennesker. Og i løpet av 43 minutter så hadde vi servert 1,4 tonn med mat. Innen 23 minutter så hadde alle fått mat med sprø svor. Nå tror jeg vi må lande dette med sprø svor, fordi at nå går tida litt fra oss. Men jeg har lyst til å bare si det, at vi brukte litt tid på dette med mat, men det som er så fascinerende med det, er jo at du bruker den evnen du har fått som en nådegave, og du gjør det til ære for Gud. Og det synes jeg er en fantastisk måte å gjøre det på, si det på. Og etterpå det, så helt kort nå, så vil du da tjene igjen, sånn at andre kan få komme på alfakurs. Vil du anbefale alfakurs for mennesker? Absolutt, absolutt. Det er en fantastisk måte å få med seg folk som lurer på hva kristendom er for noe. Og det er en fantastisk måte å komme i diskusjon med kristne mennesker, og få rett og slett lufta tanker og spørsmål om Gud finnes. Og det er sånn som jeg sier til de som jeg har fått med. Så sa jeg, vet du, om du ikke tror på Gud, så må du jo virkelig kunne sette av 10 kvelder på å finne om han virkelig finnes. Og hvis du finner ut av de 10 kveldene at han ikke finnes, så får det være. Men da har du i hvert fall gjort det. Hvis du skal leve et helt liv. Og det funker. Fantastisk. Og så er det jo gøy da, for at det nå, altså, for det må jeg også fortelle at så har jeg drevet catering og bankskjelleren i 4 år nå. Og så ble jeg kontaktet av Philadelphia, hvor de spurte om jeg ville være med på prosjektet med Q42, og være med også å drifte restauranten og konferansesenteret. Så nå har jeg vært med 2 år i det fantastiske prosjektet med folk som har en visjon om noe så fantastisk som dette bygget her sånn. Og jeg er utrolig ærbødig i forhold til at man har turt å tenke så stort. Og vi sitter jo her, og dette er jo helt utrolig. Er det lov til å gjøre sånn snikreklame da, og så si at og så har vi kveldsmat etter møtet. 60 kroner, 2 rundstykker og kaffe, så er dere hjertelig velkommen inn. Det er fantastisk. Og så har jeg lyst til å si det også, at det er jo krevende her. Jeg tenker, kom gjerne i forkant av møtet og spis middag. Men det er jo det at vi trenger å støtte opp om det, og jeg tenker at det har vi lyst til å gjøre. Ellers har jeg lyst til at du skal avslutte med en setning som du har. Det er 3 setninger som på en måte har betydd mye for deg, som begynte med at du ikke ble sett, men så ble du sett av Gud. Du har 3 sånne. Kan ikke du avslutte med å si det? Det som er veldig viktig for meg i forhold til det jeg opplevde med Gud, og det er jo det at i det at han så meg den dagen jeg var i kirken, så sier han til meg, Martin, jeg ser deg. Og så sier han, kom til meg, så har jeg noe å lære deg. Og så sier han, tro på meg. Og det er klart at og dette er jo noe som jeg prøver også å formidle videre i forhold til å være leder, og også i forhold til det enorme prosjektet dette har vært, på at man tror på at dette er Guds verk, og at dette ønsker vi bare skal lykkes. Men så må jeg bare si en ting til, for at jeg har lært noe. Nei, er det greit? Ja, det er greit. Men jeg har lært en ting i denne uken her sånn, som jeg ikke har delt før, og som har vært veldig viktig for meg. Fordi at det var en av mine mentor her i Philadelphia som sa til meg at for nå har jeg jobbet i 4 måneder, 7 dager i uken, mellom 12 og 16 timer hver eneste dag, og jeg jobber og har så lyst til å få dette til. Og dette har jo pastorene sett her, og så tok de meg til side, og så sa de at Martin, du skal vite en ting. Det er ikke bare det å jobbe som er måten å ære Gud på. For Gud, han vil ha det som er inni her sånn. Og han, Billy sa at du må se for deg 2 glass. Et glass som er fylt med vann, og et glass som er fylt med luft. Og du får et sugerør. Hvilken av disse glassene vil du drikke av? Og det er klart at det er viktig at vi tar oss tid til be. Tar oss tid til å ha fellesskap med Gud.
Tar oss tid til å være ærbødig og være lydhør til det han har å si. Og ikke bare stå på, ikke å glemme egentlig, og jeg er så flink, jeg står på 16 timer. Gud, ser dere? For at jeg tror han sitter ned og ser på meg, og så lister han litt på huet og sier at ja, men det er mer jeg vil ha der, Martin. Du må gjøre mer enn akkurat det. Fantastisk. Ja. Gi en god applaus. Takk for at du kom.